Jag väntar till han... Han står fullen här med nå. Han står och reparerar. Vänta lite då. Där. Han hoppar in. Fantastiskt! Ja. Ja, du tog en! What? Oi. Ja, det er folk. Der er en kopp! Ja. Det er flere her. Kjører evasive manøvelse. Kjør til høyre her da. Vi kan battle her, kan vi ikke? Ja, vi kan det. Ja, synes vi skal. Oi! Ja, ja. Bandasjere med Quickie. Nei, ja. Gjør helikopter. Ut med launcheren. Oh, yes. Skal jeg ta den ut? Ja, gjør det. Jeg står og følger med, eller så jeg prøver å følge med den retningen som Karan får. Det smelter noe som faen borti her. Her kommer den. Kommer den, ja. Klarer jeg å launche herifra? Åh, jeg fikk lokk, men det var akkurat ikke tidsnakk. Hvis det funket nå, så kjører jeg rundt bygningen og henter. Så kjører vi bilen, ja vi kjører bilen oppe i høgda med launcheren vår, marken. Ja. Kan vi gå og kikke etter seg karen her. Nå kommer han. Jeg hører han. Var ikke i altså? Nei, jeg hørte helikopteret. Hva helikopteret hørte? Bare kjør du, så kan de svare den her. Han kommer nå ut da, der er han. Der er han. Åh, det var flere som scoutet etter nå, tror jeg. Jeg tror du traff henne. Jeg tror jeg. Hopp inn da. Kjører vi etter. Så jeg må ha med Rambo. Det er han inne i. Åh, han hoppet ut. Han bailet opp i skogen der. Jeg traff henne, tror jeg. Hopp inn. Vi fer etter. Jeg tror han bailet i skogen. Hvis han overlevde dette. Det tror jeg ikke inne i oss. Hører du pipinga du er? Greier den? Jeg hørte ikke noe i hvert fall. Det er et helikopter til. Bak oss. Stopp. Jævlig dårlig plass. Oi, det er så nærme jeg. Ja. Traffen! Nice. Han ryk. Det er så stjerne, og de lander på samme plass. Oi, for et inferno! Shit! Legg frem launcheren min. Gjør det. Vi er ikke her, vi. Nei, vi er ikke her. Ja, jeg hadde... Hva er den som skjøpte den? Ja, det var sikkert den... Ja, jeg skal svare henne. Tror den gikk ned. Men jeg vet ikke om det var mitt skudd. Jeg skjønner ikke helt hva som foregår i denne bilen. Hva skjer? Tok en. Det var en spiller. Hva er det? Jupp. Billig. Kjem bil.
Hvilken retning? Bak oss. Kjem nå. Han fer ikke bort til bilen vår, da vel? Ja, han kjørte på bilen vår nå. What? Sprang vi av? Ja. De går fra bort til bilen der. Ok, it's on. Fikk han henne. Ser det. Det var noen andre på øversiden. Øversiden, ja. Roger. Har du granat? Nope. Der er jeg. Da traff ikke noe, tror jeg. Nei. Skjønne, han er litt avledning der. Vi hører en bil til. Hvis vi gjemmer sin, så står det går, da. Det kan være. Jeg får opp Civilian Mopec når jeg peker inn i en busker. Ok. Han er 210 for med. Jeg lurer på om han kanskje traks opp i skogen der, ja. Vi får ikke inn i gunstvaren enda. Ok. Det er ikke sikkert de har hørt det her engang. Nei, nå begynner det å bli lyst. Jeg tar til night vision. Ja. Oi. Bra drept. Vi skal prøve. Jeg tror jeg ser den. Jeg ser den. Jeg venter nå til han går mot kompisen sin. Ja. Fikk en. Nice. Han var bare to, tror jeg. Ja, tror jeg. Hvor er det døde han? Bak det. Han drar. Nei, om... Der er det. Å, det er andre folk der. Å, der er det. Åh. Ja, kom her. Vi må inn. Vent litt da. Hvordan blir det grunner da? Du må på andre siden. Hvordan i faen vi går inn her da? Nei, der er han ikke. Lag... Lukk igjen døra. Det er jævla tre benker inn her da. Lol. Vi har... Er det Isus sitt foran da? Nei. Ja, det er disse grunnerne. Hvordan kan du... Da der da. Oi, rakett! Vi blir skutt ned! Hopp ut! Nei, det kan ikke hoppe ut! Jo, du må det! Det er fallskjermen her da. Ja, det er det. Hopp ut! Nei, jeg rakk ikke! Jo, jeg klarte det! Jeg klarte ikke! Jeg klarte det. Hvor mange ser i livet?